God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til da. Mitt navn er Fredrik, og i dag skal vi ta og spise litt japansk godteri fra Japan Crate. Så som dere sikkert forstår, så er det videoen her i samarbeid sammen med Japan Crate, så tusen hjertelig takk til dere, eller som vi sier det på japansk, kanja. Så når vi da åpner den her Japan Crate-en, det første som møter oss er da den her, den lille plakaten som vi finner her. Her inne så står det litt rande om det vi da har fått i månedlige kassen her. Det står også litt rande om sommerfestival, og visste du at i Japan, du kan lære litt japanesisk, rande om mat og historien bak ting, rett og slett. Du har også tre kasser, du har mini, original, og så har du premium. Jeg var så heldig og fikk sponset da en premium pakke, eller en premium kasse, så tusen takk for det. Så da kan vi begynne å se på det godteriet vi har da fått, og vi har fått Doritos. Dette er tydeligvis veldig, veldig sterke Doritos, ifølge pakken her. Vi får også nå japansk pudding, som jeg gleder meg masse til å prøve, for vi må hive en mikrobølgeovn og greier. Vi har også fått popcorn, som skal tydeligvis være smak av sitron og pepper. Så det her er sikkert veldig frisk popcorn, altså, så jeg gleder meg masse til å prøve den der. Vi har også fått drikke. Jeg vet ikke om det her er kakao, eller om det er iste. Det er jeg veldig spent på å prøve ut. Vi har også fått Mentos med cola fresh. Vi har fått et eller annet fra noe tube med noe, jeg vet ikke, kanskje noen mintdrops. Vi får se, det blir gledelig å prøve ut det. Vi har også fått noen andre greier. Jeg har null annet på hva det her er også. Det er så mye spennende her altså, så jeg gleder meg så mye å prøve absolutt alt sammen. Nå Pikachu, vet ikke hva det er her. Jeg har fått en donut andre slag. Dette ser egentlig ikke ut som godteri i det hele tatt heller. Men det blir spennende å prøve det hvis det er godteri. Og denne, vet du, denne gleder meg ekstremt masse, for dette heter da melonsoda. Og denne er ganske myk inni, så dette tror jeg er noe drikke av noe slag. Vi har også fått noen gummibjørner. Vi har fått noe cream rusk, kanskje noen kakebiter. Også noen smådrops her også. Kjempestiller, og vi har, yes, vi har fått sitrondyggis, hey! Og til slutt så har vi da fått den her, cola-stangen, woo! Så da har vi masse japansk godteri på bordet mitt akkurat nå, og det som jeg er mest gira på å starte med, det er de småtingene som vi jobber oss fra minst til størst. Så da kan vi ta og starte med den her. Den her er jeg virkelig spent på å se på hva som er inni. Det kjente ut som det er en god del drops, eller noe potetgull av noe slag. Vi åpner her, og så finner vi en pølse. Vi finner en pølse. Som er veldig god. Den smaker som, den smaker grassløk, og veldig, veldig godt. Hvis jeg skal gi dette en ternekast, så får den i hvert fall 5 av 6 som jeg har garantert kommet til å kjøpe mer sånn her hvis jeg har vært i Japan. Så da kan vi ta og prøve ut den spennende flasken her. Den er jeg også veldig, veldig gira på. Jeg forstår gira på absolutt alt som ligger på bordet her nå. Men, spesielt den her, er en liten flaske med noen drops oppi. Så da tar vi bare å åpne den. Den åpner utrolig, utrolig lett. Tar ut ett drops. Ja, det er drops. Så skal du ta smak på den her. Det var smaktrudd. Det er skikkelig, hva kan jeg si? Det er skikkelig forfriskende drops med smak av citrus. Veldig, veldig godt også. Og så går vi over til den lille pakken her, som det er bildet av en Pikachu på. Dette tror jeg er sånne ting du satt i en dispenser når du var liten. Sånne små drops, eller så er det sjokolade. Tror dette er sjokolade. Men det får vi ta og se på når vi tar å åpne den. Det var litt vrient å åpne her, faktisk. Men vi åpner den, og det er ikke sjokolade, det er tyggis, faktisk. Det er tyggis. Pikachu-tyggis, nå blir det sikkert elektrisk også. Og så får vi den noe et eller annet på noen slag, hvis det står noe på. Jeg vet ikke. Og her var også citrus-tyggis. Ja, smaker veldig sitron. Men veldig frisk med det her også, faktisk. Så da kan vi ta og teste ut denne donuten her. Jeg var litt skeptisk på om dette faktisk var spiselig. Men det får vi ta og se på. Jeg mener også at beskyldene også står at det er en bonus. Det kjennes ikke ut som et godteri i det hele tatt, det er faktisk. Nei, stemmer jeg. Dette er ikke godteri. Det er ikke det. Hva som står egentlig på beskyldene her nå? Det står her på premium, står det bonus fancy donut, som er da toy.
Do not eat, står det. Så nå, vet du, da skal vi ta og teste ut den her melonsodaen. Å, herregud! Den her tror jeg er den eneste jeg har bare satt og gledet meg til som et lite barn også. For den her virker utrolig, utrolig spennende. Og det er nå. Her er litt en liten tube. Så å si. Hva ikke jeg treffer noe? Her var jeg egentlig litt råstilig. Skal vi se om jeg får tatt meg for å bryte meg her da. Sånn. Åh, nei, nei. Det strømmer på. Det var ikke noe å si på. Det er da. Men jeg fikk av den. Og så kan vi ta og smake på den, men vi ikke smake på den også. Det er melonsgelé. Det var kjempegodt. Men jeg tror jeg skal spare til siden. Så da kan vi også ta og prøve ut Mentos Cola Fresh. Jeg vet ikke helt om de har Cola Fresh i Norge. Men jeg vet i alle fall at de har Mentos her i veldig mange like farger og smaker. Så da skal vi ta og teste ut en av Mentos Cola Fresh. Skjønner det ikke noe overraskelse i det hele tatt med den smaker. Skikkelig intens cola smak også. Så da vet du, kan vi ta og smake på den her, som jeg faktisk bare er veldig spent på å prøve ut, siden at det er bildet av, det ser ut som noe kaka. Det er bildet av en liten grisekokk. En kokk som er en gris. En gris som er en kokk. Og da tar vi opp den her. Her ser det som vi får også en liten sånn kakebit da, av noe slag. Det lukter godt da. Wow! Dette er kjempegod faktisk også. Det smuler sikkert også veldig masse, men så da får jeg prøve det. Åh, det her var dritdygg. Det her er vel noe kake med hvit sjokolade på. Åh, det var godt. Det var superdygg jo. Så kan vi ta og teste ut de små dropsene her. Hva det her er, vet jeg ikke, men det er sikkert noen engledrops eller noe støv eller whatsoever. Nå er det på min egen fantasiverden her, da. Men vi tar i hvert fall noen. Så de der dropsene var veldig skuffende, for de smakte ingenting. Men vi tar og gir oss ut på Haribo-godterien her. Det er vel sikkert Haribo. Det er vel noen gummibjørner som jeg ser her på pakken. Gjennom det lille vinduet. Tar ut en som er oransje. Så lukter fryktelig mye. Og så lukter bare herifra godt det. Og litt appelsin. Det er gummibjørner. De her var mye bedre enn Haribo sine gummibjørner. Beklager Haribo, beklager, men de her var bedre. De her. Så det er vel egentlig noen sånne store greier at jeg tar og tester tyggis, egentlig. Jeg regner vel med at dette er tyggis, siden at den er akkurat samme pakken som vi har i Norge. Det er det, og det lukter, wow! Det lukter helt sjukt sitron her. Fy flate! Men jeg åpnet den bare. Så skulle du hvis du gjør sånn her sånn. Ta den der. Sånn. Enkelt litt. Åhå! Den her smakte jammer meg litt råd, altså. Den her tror jeg er en av de mest forfriskende tyggegummien noen har smakt. Hele munnen fylles det bare med masse sitron. Helt sjukt. Den her var knallgod, altså. Så da går vi over til cola-stanga. Jeg tror jeg nok jeg må ha det skarp for å åpne også. Nei, det må jeg ikke. Jeg kan bare ta og rive av det her. Nydelig. Kjempebra. Jeg elsker sånne stenger som her også. Åh, den er kjempemyk. Denne stangen her var mye mer geléaktig enn de andre, som vi er kanskje vant til på Martina eller på godtebutikker her i Norge. Denne var mye mer gummiaktig. Den var ikke så veldig fast og så veldig stiv, kan man vel ta og si. Men den smaket veldig, veldig godt. Så nå, vet du, tiden alle sammen har ventet på. Nå skal vi ta frem de store gutta. De største. Vi skal ta og prøve ut dem. Jeg starter selvfølgelig med MLG Doritos. Ah yeah, what up, let's go! Det ser ut som helt vanlig Doritos. Oi, hva da? Oi, oi. De her var også sterk. Det blir fortsatt utrolig mye i munnen nå, men vi skal ta og teste ut det popcorn her, som tydeligvis skal ha smak av sitron og pepper. Så da kan vi også ta og åpne den her nå. Det er, vet du, mye mer lettere enn Doritos-pakken. Og når jeg lukter den her nå,
Så lukter jeg egentlig ingenting. Lukter jeg vanlig popcorn. Vi tar smak. Den var veldig spennende. Den har en sånn liten forfriskning. Den smaker ikke sitron. Den smaker ikke pepper. Men det føles som når jeg tar et popcorn i munnen, så føles det som jeg skyller munnen med kaldt vann. Det blir så forfriskende. Men det her synes jeg faktisk var helt greit. Ikke noen favoritt for å se sånn. Men det var helt greit. Jeg vil kanskje ha på noe annet pulver som cheddar, for eksempel, salt eller noe annet. Så har vi to stykker igjen. Jeg har spredt ut den her nå. Om det her er kaffe, eller om det her er sjokolademelk, eller hva det her enn er. Det vil jeg ta og teste ut akkurat nå. Men jeg holder på veldig, veldig kald da. Det er ikke hvorfor den er kald, for den har jeg stått romtemperert sikkert 3 dager. Så nå tar vi opp den. Da har jeg gjort det. Det lukter sjokolademelk. What? Hva er det her for noe? I alle dager, det her var min sukker. Ok, så nå er jeg bare spent på å se selv også. Jeg hentet et lite glass. Nå kan få se på hvordan det her er. Den her smakte ikke sjokolademelk egentlig. Den gjorde ikke det. Åh, hva smaker den her egentlig? Smaker som, ja, det smaker sjokolade. Det smaker ikke sjokolademelk. Det smaker som om du har hatt sjokolade med vann egentlig. Det smaker utenfor sjokolade. Utrolig spennende. Men det var helt greit, det smakte ikke vondt, det smakte ikke godt eller, det smakte helt ok, det var helt drikkbart, det, altså hvis jeg hadde gått på restaurant og det der bare vært en jente som vært igjen, så er jeg selvfølgelig på en måte til å drukke det, for det var helt greit, det smakte bare med sjokolade som var utvannet i vann, men ellers så smakte jo sjokolade. Men nå skal vi ta den siste, ta og åpne den her, her ser det ut som om jeg må ha noen melk og noen fat og pinner og kopp. Og hele pakka, så da må jeg ta og finne frem det. Så da har jeg funnet det jeg trenger. Jeg har her noe melk, jeg har en liten kopp som skal i mikrobølgeovnen, og så har jeg også en liten skje for å mest sannsynlig røre ut det her. Så da kan vi bare ta og åpne den. Den gikk veldig, veldig lett av. Dette skal vi også være noe pudding av noe slag. Så da åpner vi en PVL. Nei, riktig det. Det gjør vi. Herlig. Og that's it. Veldig, veldig spennende pakning også, for det skal være veldig, veldig fin pakning. Så her, vet du, her har vi en god del former, og det er en stor greie, en liten stjerne og en liten bar her. Hva er egentlig dette for noe? Jeg vet ikke hva dette her er for noe. Men det er som alltid, jeg bare tar og kjører på, så jeg åpner den her nå. Drop it, så jeg bare rett i koppen. Det var ikke så mye. Så med den her også, vi åpner den enkelt og greit, og så lukter vi på den. Lukte ingenting. Dessverre så fikk videoen en veldig bra slutt, men jeg håper i alle fall fikk et godt første inntrykk av Japan Crate. Du kan bestille en månedlig boks på japancrate.com hvis du synes dette var interessant. Så ellers så håper jeg du likte videoen. Du får ta og legge en tommel opp hvis du likte den. Du får ta og legge en kommentar i kommentarfeltet. Du får også ta og abonner på kanalen min hvis du ikke har gjort det fra før. Så får du ta og følge meg på Instagram, du får ta og legge meg til på Snapchat, du får ta og også like Facebook-siden min. Du finner linker som alltid under beskrivelsen, under videoen, som gjør det mye mer lettere for deg. Ellers vil du ha en fantastisk fin dag videre, så snakkes vi i morgen med en ny video. Ok? Ha det bra.